I 1669 skulle Frankrike få sin første ambassadør fra Tyrkia. Dette var store saker. Det var fra det store ottomanske imperiet. Skulle altså komme en ambassadør, og det var enormt mye diskusjon ved det franske hoff hvordan man skulle ta imot denne ambassadøren. Fordi han var muslim. Rett og slett en hedning. Hva som helst kunne jo skje. Man visste ikke hvordan ville han oppføre seg i møte med det franske hoffet. Theodor, ja? Kan du skru på mikken din? Skal vi se. Var det noen som hørte meg? Ja! Det var så bra. Men nå hørte du meg enda mer? Nei. Men nå! Nå hørte til og med jeg meg. Ja, vi var altså i 1669 i Versailles. Ludvig den 14. Er konge. Ludvig den 14. Den mest kristne av alle kristne konger skal da ta imot den første muslimen ved hoffet. Og det er veldig mye diskusjon om etikette ved dette møtet. Hvordan skal man ta imot han? Altså, han er jo hedning, man har jo hørt om disse hedningene, hva, vi kan finne på akkurat hva som helst. Og kongen selv er veldig involvert i disse diskusjonene. Og så er det noen som kom på den geniale ideen at kanskje det er lurt å prøve å møte tyrkeren på tyrkerens egne premisser. Altså, hva hvis det franske hoffet prøvde å være litt tyrkiske? Så at det skulle bli litt lettere å snakke sammen, altså å mime hedningen ble dette kalt. Og det synes alle var en strålende idé. Og det franske hoffet, de var jo veldig glad i maskerader og teater og alt mulig. Så alle løp av gårde for å få seg tyrkiske kostymer. Det tok litt av. Så når den tyrkiske ambassadør kom, han het Sulayman Aga og var en stor intellektuell tyrker, hadde sannsynligvis skrevet mange bøker og snakket mange språk, det vet jeg ikke. Men da hadde altså det franske hoffet kledd seg ut. I snabelsko, ballongbukser, store turbaner. De hadde kanskje fått seg en snurrbart for anledningen. Og de hadde dekorert tronesalen i Versailles à la tyrk. Med store soler og måner på veggene og røkelse og myrra. Og der stod hoffet i sine kostymer og prøvde å oppføre seg litt tyrkisk. Man visste kanskje ikke helt hva det innebar, men man gjorde vel så godt man kunne, på en måte. Og det skulle først være et innledende møte med hoffmarskalken, et slags intervju. Og så dagen etter var selve audiensen med Ludvig den 14. Dette møtet gikk ikke sånn veldig bra. Sulayman Aga hadde ikke så mye humor på dette kostymeprosjektet. Hoffmarskalken, han presenterte seg som storvisiren av Frankrike og lurte på hva den tyrkiske ambassadøren hadde lyst til å spørre den franske kongen om. Men han kunne skrive da, rapportere til kongen at den tyrkiske ambassadøren virket litt kort og arrogant og sur og kanskje litt enfoldig. Dagen etter kommer da det store møtet. Og Ludvig den 14. Han har ikke spart på noen ting. Han har fått sydd en enorm kappe med sølv og blå planeter og soler og måner, for det synes han kanskje var litt tyrkisk. Den skal ha kostet 14 millioner livre, denne kappen. Jeg vet ikke helt hva det er, men det høres jo mye ut. Så når den franske ambassadøren kommer inn, så ligger da kongen på en divan i sin drapert i sin blå kappe. For 14 millioner livre får du sikkert ganske mye stoff, så den dekket vel mest av rommet, tenker jeg. Han hadde et lite sølvbord, og langs veggene sto hele hoffet i sine snabelsko og ballongbukser. I tyrkiske posisjoner. Så kommer Sulayman Aga inn, og da skjer den første skandalen. Han kommer inn i en grå, kort jakke. Tilsvarende allværsjakke, jeg tror. Han fikk nok karneval dagen før han.
Det blir knyst stille. Der ligger alle og har pyntet seg, og så kommer han inn og ser ut som han skal gå tur i skogen. Det neste som skjer at i stedet for å kaste seg ned på alle fire og tilbe den store franske solkongen, så bare nikker han og rekker frem et brev og sier «Her et brev fra deres kollega i Østen. Du kan høre en knappenål falle. Hva gjør man til dette her?» Altså, kongen så fornærmet der han ligger i turbanen sin, at han vet ikke hva han skal si engang. Da han vinker til en hoffmann bare å ta dette brevet og få det vekk, og han visker, han klarer å viske at han skal lese det senere, for det så jo ganske langt ut. Dette blir Sølvmann Agas første og siste besøk i Versailles. Det var så langt de kom i den diplomatiske samkvemet. Men Sølvmann Aga, han har egne penger, så han kjøper et palass utenfor Paris, som han da innreder à la Turk, som et tempel fra 1001 natt. Han har fontener i alle rom, han har aircondition, han har sorte slaver som står i bar overkropp og serverer kaffe. Og dette første gangen franskmenn smaker kaffe. Det rett og slett sammen Aga som introduserer den drikken til Frankrike. Så hans palass blir et midtpunkt for den franske societeten. Alle skal dit. Alle skal dit og ligge på puter og divaner og ottomaner. Det finns ikke en stol i hele tempelet, bare store tepper og puffer. Og drikke kaffe. Og kle seg ut som tyrkere. Dette ble en mote i Frankrike på den tiden. Man skulle til Sølvmann Aga, drikke kaffe og gå rundt i tyrkiske gevanter. Dette var det som startet det som senere skulle bli orientalismen. Så han hadde enorm påvirkning på motebildet i Frankrike på den tiden. Men Ludvig den 14. Han var jo sint og sur og fornærmet og ydmyket og kanskje skammet seg litt over dette her. Og da gjør han det som franske konger gjør når de blir ordentlig sinte. Han bestilte en opera. Thank you.
Molière skrev teksten, og Lully skrev musikken. Lully kanskje mest kjent for at han dirigerte seg ihjel. Han, på den tiden så hadde man ikke dirigentpinne som nå, man hadde en stor stokk som han slo i gulvet, slo takten. Der har vi den. Og når Lully ble litt ivrig, så traff han foten sin. Og han ble ganske ofte ivrig. Så etter hvert så fikk han koldbrann i den foten, og så døde han. På den andre siden kan man si at Molière han døde av blyforgiftning fordi han hadde så mye sminke på scenen og han spilte, så det var farlig å være kulturarbeider allerede den gangen. Premieren var i 1670 ved Hoffet i Versailles. Molière spilte selv hovedrollen som Monsieur Jourdain, og Lully danset rollen som den tyrkiske store mufti. Det var altså før benet ble dårlig. Operan, eller musikal kan man egentlig heller si at det var, het Le Bourgeois Gentilhomme, en borger som adelsmann. Og det jo et paradoks. Altså, på 1600-tallet så ville den titlen i seg selv vært en vits. For alle vet jo at det ikke går an å bli en adelsmann hvis du borger. Det går ikke an. Så dere vet det. På denne tiden så begynner handelsstanden og borgerskapet generelt å ta seg litt tone og prøve å få litt mer status i samfunnet. Så hvis du har en konge som litt forurettet og sur, så det ikke noe som gjør den på bedre humør enn å lage en komedie om tøysete borgerlige som prøver å leve over sin stand. Det handler om Monsieur Jourdain, som en middelaldrende handelsmann. Han har ikke tjent egne penger, han sønn av en ullfabrikant. Og han går rundt og drømmer om å bli adelig. Og de som glad i han, de rundt han, de prøver å få han fra det. Men nei, han fast bestemt på at dette skal han klare å få til. Så stykket begynner med at vi i Monsieur Jourdains hjem. Han har innkalt diverse mestre som skal da lære han opp i de edle kunster. Ting han trenger å kunne hvis han skal bli adelig. Han trenger en danselærer, han trenger en fektemester, han trenger en filosofimester. Og alle disse lærerne, de jatter jo med, fordi vi har pengene sine og synes han veldig begavet, men det blir jo bare tull selvfølgelig, alt sammen. Filosofitimen ender opp i en diskusjon om språk, hvor Monsieur Jourdain blir utrolig rørt og glad over å finne ut at han faktisk hele livet, uten å ha visst det selv, har snakket prosa. Men først ut, mine damer og herrer, dansemesteren.
Varm opp! Sarabam! Canary. Herrer, neste mann ut en skreddermester. Thank you.
tyrkiske marsjen. For dere har sikkert sittet og lurt på hvor ble det av tyrkeren I denne historien. Det har seg sånn at Monsieur Jourdain har en datter som heter Lucille. En vakker og uskyldig og ja, en sånn datter som finnes I alle sånne stykker. Og Lucille forelsket I Cleontes. Cleontes han en ung, vakker, rettferdig, flott. Ja, en sånn som finnes I alle sånne stykker. Og de så forelsket I hverandre, og de vil så veldig gjerne gifte seg med hverandre. Men, tror vi Monsieur Jourdain vil det? Nei, fordi Cleontes nemlig også fra middelklassen. Og det passer jo veldig dårlig inn I Monsieur Jourdains plan. Lucille må jo de minste gifte seg med en greve, eller en prins eller et eller annet. Så Cleontes kommer på en snedig plan. Han utgir seg for å være prinsen av Tyrkia. Og kommer og frier til Monsieur Jourdain. Han sier hans far den store sultan. Og hvis han kan få Lucille til ekte, så kan det også vanke en liten adelstitel på Monsieur Jourdain. En greve eller en tyrkisk et eller annet tilsvarende. Dette synes selvfølgelig Monsieur Jourdain strålende, så det blir jo et stort fabelaktig bryllup I dette stykket, som topper seg da I det store ritualet hvor Monsieur Jourdain skal adles. Dette foregår da med at alle gjestene, utkledd som tyrkere, synger kaudervelsk tyrkisk og sparker Monsieur Jourdain I rumpa. Nosta forba, nosta forbanta, nosta forbanta, dona turbanta, dona turbanta, dona turbanta, dona turbanta. Darra, darra, bastonarra, bastonarra, bastonarra. Darra, darra, bastonarra, bastonarra, bastonarra. På denne tiden, så når man hadde premierer ved det franske hoff, så var det alltid masse utenlandske diplomater på besøk. Og derfor så hadde man et stort ekstra nummer som man kalte for Ballet National, altså nasjonenes ballett. Det var nesten like stort som selve forestillingen, hvor man tøyset med utlendingen I salen. Så det var ofte humor, gjerne handlet litt om romantikk, og nesten alltid litt på kant. Thank you.
Molière benyttet seg ofte av den formen som blir kalt for comedia dell'arte. Det en teaterform som på en måte mor til all humor som blir fremført fra en scene, på film, i en sitcom, i en opera. Det en slags, ja, man kan kalle det en slags revyform. Altså, det begynner i renaissansen, men den kan spores helt tilbake til slutten av romertiden. Det et fast ensemble som spiller fast roller i hver forestilling. De har maske, de har ofte litt akrobater. Og en skuespiller spiller gjerne den samme rollen hele livet. Du har et hierarki, en slags herskap i husholdning. Sjefen i hjemmet, signor Pantalone, mann med buksene. Han da far i huset, eldre mann. Rik tror han har buksene på, men det har han selvfølgelig ikke, for det alle andre som bestemmer for han. Men han går rundt og prøver å klekke ut smarte planer om hva han skal gjøre, og så går det på tverke hele tiden. Han har en maske med en ganske spiss nese, og går ofte sånn rundt og snakker. Han har en god venn som heter Il Dottore. Il Dottore professor fra universitetet i Bologna. Han har den ene hånden på maven, og den andre hånden plugget inn i universet. Og gjennom fingeren og kroppen så går da Guds visdom gjennom hele systemet, inn i maven og ut av munnen. Så han snakker ustoppstanselig. Han vil gjerne gi råd om alt. Han professor i alt du kan tenke deg. Og han da Pantalones beste venn, og det ender gjerne med at de andre skuespillerne må bære han av scenen og putte han i en eske for at han skal være stille. Så har du et tjenerskap. Da har du kanskje de to mest kjente figurene som dere kjenner igjen. Det Harlekin og Colombine. Colombine, hun styrer kjøkkenet, og dermed egentlig hele huset. Hun den eneste fornuftige i dette hjemmet, og hun den eneste som også snakker til publikum og ikke har maske. Hennes mann, Harlekino, ganske kjent. Det han med rutete bukser og liten maske. Han kommer i to versjoner. Den ene basert på en katt og ganske smart, og den andre basert på en ape og alltid sulten. Og i komedielarte blir det ofte spilt som sketsjer. Det kan være at Harlekin skal levere et brev, men blir så sulten at han må spise en flue på veien, og så blir han så mett at han må sove litt, og så glemmer han brevet, og så videre. Så det da mange andre tenere, såkalte sannier, i en stor vifte. En av de mest kjente Il Capitano. Il Capitano, han også en tjener, men han har tilfeldigvis gått forbi en spansk uniform i veikanten, som han har tatt på seg. Og så går han rundt og sier til alle at han en stor spansk kriger, og alle veldig imponert. Han skryter og skryter. En gang så spilte en Capitano som het Il Capitano della Bombardella del Guerra del Mundo. Il Capitano basert på en hane, så han går ofte sånn. Veldig stivt, og blåser seg opp, skryter og skryter. Og i nesten alle stykker hvor Capitano med, så ender det med at han blir utfordret av den unge helten. Og da imploderer han inn i seg selv, for han blir så redd. Forsvinner og blir en flekk på gulvet. Så har du første elskerne og andre elskerne. Det gjerne helten og heltinnen som har en ulykkelig kjærlighetshistorie. Og de har gjerne tenere som også har en ulykkelig kjærlighetshistorie. Her kan vi kjenne igjen for eksempel Tamino Pamina og Papageno Papagena fra Tryllefløyten. Shakespeare bruker også komedia dell'arte, disse faste figurene i alle ting, og dette har på en måte blitt en tradisjon, så hver gang dere ser på en komedie på film, eller dere ser på en sitcom på TV, så vil dere gjenkjenne disse figurene. Det mest kjente eksempelet kanskje Donald Duck, hvor du har Onkel Skrue, Il Pantalone. Du har Petter Smart, som da Il Professore. Du har Fetter Anton, som Il Capitano. Du har Donald Duck, som Harlekin, Dolly Duck, som Colombine, og så videre. Så dette finnes da overalt. Så det en karakter til, som en kombinasjon av Harlekin og Il Capitano, som heter Scaramouche. Og han da en luring, en slags tjener, som har mye humor, men som man skal være litt forsiktig med iblant. Og han har fått sine egne stykker i denne operan. En entré og en chacot.